Det er lenge siden jeg har vært her. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Kleint å si det, men jeg føler det liksom, du får meg tilbake i rytmen av å si sånne gamle ordtrykk, som jeg brukte å si. Ordtrykk heter det. Men uansett, hei, velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg at jeg skulle filme, fordi at bestevenninna mi Elisabeth har bursdag i dag, og hun kommer til Oslo og skal feire med meg. Feire og feire, fordi det er jo ikke så mye man kan gjøre i disse tider. Hater uttrykket, jeg beklager. Men ja, Elisabeth kommer på besøk. Hun studerer i Lillehammer og kommer hit og skal være med meg. Så Elisabeth kommer i dag. Jeg har allerede kjøpt inn bitte litt av en gave. Fordi at jeg og Elisabeth er ikke så veldig glad i å gi hverandre gaver. Sånn egentlig, vi gir egentlig mest sånne der minner eller sånne ting som gave til hverandre. Så jeg har kjøpt hun, jeg kan vise dere. Jeg har kjøpt så mye som en krone til vår 21-åring som vi blir i dag. Og jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte det her, for å være ærlig, men det er en pen som bokser. Jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte det her. Så i dag så kommer hun sånn i 8-tida med toget, så jeg skal gå og hente hun på Oslo S klokka 8. Nå er klokka 2:30. Altså akkurat nå, så, som du kanskje ser, så holder jeg på å vaske sengetrekk og sånt. Så det er rent og pent til Elisabeth kommer og skal ligge over. Ja, jeg vet ikke helt planene våre. Jo! I morgen så skal vi ta tatovering. Jeg har ikke sagt det til noen, annet enn Elisabeth og han vi skal tatoveres av. Det er faktisk annonse. Jeg er så gira. Hvis ikke det her går, så blir jeg faktisk skikkelig. Jeg vet ikke om jeg forstår. Siri, jeg er så gira. I min siste video, hvor jeg var i Drammen med Caroline, så visste jeg at jeg har tatt tatovering. Det står ordne seg, som jeg tok på Attitude hos Ken. Og da sa jeg at de ikke var sponset, men Attitude gjerne sponset meg, for jeg elsker dem. Etter det så har jeg selvfølgelig slidet litt inn i DMs og fått annonse. Så det er sykt, sykt kult. Jeg er så takknemlig. Veliz, han jeg skal tatoveres til, jeg og Elisabeth, som er det vi skal gjøre i morgen. Jeg er sykt spent. Jeg skal ikke si hva jeg skal tatovere. Det får være en hemmelighet i morgen. Fordi ingen vet det. Jeg har ikke sagt noen annen enn Elisabeth at vi skal gjøre det. Som var det samme som skjedde med denne, at jeg bare bestilte time, og så sa ikke jeg ifra til noen før etter jeg hadde tatt det. Det skal vi gjøre i morgen. Jeg er sykt, sykt spent og veldig, veldig takknemlig. Veliz har jeg følt på Instagram i lang tid. Han tar de fineste tatueringene, eller han har vært veldig flink på liksom fine linjer og for eksempel skrift også. Og bare, ja, han er sjukt, sjukt flink. Så jeg er sinnssykt spent på å tatoveres hos han i morgen. Før du kommer skal jeg på butikken og handle en kake, fordi jeg har sånn her, la meg vise noe. Jeg har sånn her kakelys, så vi har masse sånne her greier. Så jeg tror jeg skal være og kjøpe en kake, kjøpe litt snacks og sånt. Hun kommer klokka 8 i kveld, så jeg regner egentlig bare med at hun kommer til å spise litt mat og chille litt sammen, og så har vi heller en full dag i morgen. She's here! Hva har du fått? Godteri. Ja. Kulepau. Ja. Krone. Wow. Favorite drink, favorite snack. Ja. Kake. Jeg ønsker deg nå. Yay! 21. Wow, hvem skulle tro? Hey, we're going out. Og spise pizza. Let's go! It's very nice. Morgen alle sammen, etter middagen på Villa Paradiso, så dro jeg egentlig bare hjem og så på min bror Bjørn og spiste snacks. Nå er klokka 11, jeg er våken en liten time. Vi skal på litt sånn shopping på Gina og Sara og litt sånt. Og så har vi time hos Veliz klokka 18:30. We're going for breakfast! See you very much! Tilbake fra byen. Den er større enn både meg og Elisabeth. Jo, ok. Jeg kjøpte meg en bukse fra Weekday. Det er Ace, som gjør at den er litt lengre, eller sånn større i beina. Jeg elsker bukser fra Weekday. Det er mest som egentlig passer meg, så det er skikkelig godt. Ja. Jeg har kjøpt samme bukser i to forskjellige farger. Mika. Wow. Og så var det sånn her 3 for 2 på Basics. Så jeg kjøpte meg en gul hettegenser. Lysegul hettegenser, en hvit genser, og en blå genser. Fordi jeg er veldig glad i blue jeans og en oversized genser. Det er det eneste. Trine har kjøpt samme genser. Å ja, vi kjøpt matchene jo. Jeg har kjøpt samme genser i 3 forskjellige farger. Ja. Blå, beige. Ah, nice.
For å allerede sminke på seg. Blå. Nydelig. Følte meg litt presset å kjøpe når jeg selv sminket. Og så var vi på Fretex. Der kjøpte du seg. En ganske rød ull. Jeg kjøpte en rød blazer. Med liksom hvite striper. Looks so cool! Så den gleder jeg meg skikkelig til å bruke. Der jeg har all black outfit som jeg alltid har. Og en rød blazer. Så vi handler for ekstremt mye penger i dag. Nå skal vi chillen. Kjøpe en film. Spise litt Grandis før vi skal på Attitude. Gøy. Ha det! Don't be sad, go get a tattoo. Are you ready? Er du nervøs? Mm. Ja, veldig nervøs. Nei. Hvor skal du ta den? Ta den her. Værhus? Værhus. Hva synes du, Trine? Jeg tror det blir bra. Du tror det blir bra? Ja. Tror jeg. Hva synes du? It's very nice. Er det din tur, Elisabeth? Er du spent? Hva skal du ta? Jeg skal ta virus. Er du fornøyd? Ja. Wow! Ew. Ok, vi er ferdige. På Attitude, eller hos Velis. Veldig flink. Anbefaler jeg virkelig. Ja, så ja, vi er ekstremt, ekstremt fornøyd. Han er, altså hvis dere vil ha liksom fine linjer og sånt. Mm. Han er så flink på fine linjer. Han er sikkert jævlig flink på sånne svære greier også. Og veldig nøye. Han gikk over to ganger. Du bare får så blod på tann. Er du ikke enig? Jo. Nå er det tre dager etter jeg tok tatueringen, innser mens jeg redigerer nå at jeg aldri forklarer hva tatueringen min egentlig er, eller hva den betyr. Så jeg tenkte å gjøre det nå. Det sånn den ser ut nå, det er jo nå tre dager etter jeg tok tatueringen. Den klarer seg bra, jeg har fått så mange komplimenter på den, og I fucking love it. Det tatueringen er og betyr er fra en av mine favorittfilmer kalt Call Me By Your Name, også bøker, men det er fra en scene i en film. Jeg kan sitte inn i scenen. Og det er liksom, ja, en av mine favorittfilmer, Elskingen-filmen, elsker skuespillet, hva filmen representerer. Tror jeg skal la det ligge ved det, og har alltid bare hatt lyst til å, ja, hatt et minne fra den filmen. Fucking love it. Og ja, det var det. Tilbake til filmen. Nå skal vi komme oss hjemover. Kanskje vi skal stoppe på veien og ta oss en øl eller noe. Hver gang jeg tar tatuering, så sier jeg ikke fra til folk, så ingen vet at jeg har tatt det her heller. Etterpå så skal vi få reaksjonen til pappa, når jeg facetammer den. Sist gang så sa han, den var jo helt fin da, men ikke ta noe flere. Så, jeg er spent på hva han sier nå. Altså, har du stått opp du nå? Du trenger ikke å stå opp forresten. Ja, men jeg skulle vise deg nå. Det var derfor jeg ringte. Tatuering? Nei og nei, hva er det her nå? Hva er det bildet av? Det er to hender som du skal liksom shake, og så helle dem til en annen hånd. Det er sånn å gi en hjelpende hånd, liksom. Ja, skjønner. Og så er det fra, jeg kan stille deg et bilde, det er fra favorittfilmen min. Favorittfilmen din? Mm. Ja. Så det var ikke noe stor? Nei, det var ikke noe stor. Skal det være noe farger på, men det skal være sånn. Nei, det skal bare være sånn, ja. Ja. Ja, hva synes du? Jo, det var litt sånn utydelig å lese egentlig. Du ser ikke at det er han. Skjer det bedre nå? Ja, nå skjer det bedre. Hva som står oppi der da? Det står ingenting, det er bare to hender. Jeg kan si det er bildet av det. Hvor tok du inn i tatueringen her, samme plassen? Samme sted, yes. Men nå fikk jeg det billigere. Ok, da. Derfor. Hallo. Ja. Tusen var fin da. Ja, takk. Det var bare det. Nå kan du gå og legge deg, stakkars. Nei, da, nå er jeg våken nå. Så det var pappa. Klokka er
Jeg er ikke på. Klokka er 12:30. Jeg sendte ham meldingen bare, er du våken? For jeg skulle vise ham tatueringen. Han bare, nei, jeg har lagt meg. Kan vi snakke som bare? Jeg bare, ja, null stress. Og så kler han på seg og står opp og slår på lysene i stua, og så ringer han meg. Men nå skal jeg egentlig bare vaske trynet, og ta på litt serum og fuktighetskrem. Og så skal jeg liksom egentlig bare legge oss. Boo. Boo! Åh, så cute. Den blør nå da. Hæ? Ja. Altså, nei, det er jo på den, men den blør nå, så derfor er det en sånn... Den blør? Masse, ja, blekk rundt, liksom. Åh! Hva er det her til den filmen igjen? Call me by your name. Call me by my name. Call me by my name. By your name. Hvorfor er det sånn, hvorfor er det sånn, liksom? Sånn... Plastikk rundt. Ja, er det plastikk? Ja. Åh! Jeg synes jo da de var så rare, bare... Det var litt rart.